sammen, og velkommen tilbake til Nowhere Twins. Jeg er Guro, og i dag så har jeg en swatch-video for dere. Det er av Soeva Pure Lacquer Box, og det er 8 liquid shiny lipsticks. Jeg fikk det sett her av Pia til jul. Det ser sånn ut. Det er så utrolig mange fine bilder, fine farger inni her. Som dere kanskje ser der, så har jeg swatchet alle på armen min, som jeg har filmet, som jeg legger over sånn at dere får se dere også. Så tenkte jeg bare skulle gå gjennom alle sammen og si hva jeg første inntrykket av fargene er. Den første fargen ytterst her heter Unrefined, og er en utrolig fin, liksom beige farge. Jeg liker den veldig godt, og det er en veldig nøytral farge, så det er ikke sånn farge som nå skal jeg pynte meg kjempe mye. Men det er kanskje en fin farge å ha på seg hvis du har veldig sterk øynskygge, eller sterk farge på øynskyggen din, for eksempel. Neste er den her, det er Strong Career. Det er en litt mørkere igjen, men den fortsatt en litt sånn beige farge, men kanskje nærmere brun. Ikke en farge jeg bruker veldig mye, men kan bli veldig vant til å bruke den, for han var veldig fin. Han swatchet veldig fint. Så har vi tredjemann her. Det er en mørk, mørk brun, som heter Sensual Curve. Det er nok kanskje den i det kittet her som jeg kommer til å bruke minst. Den swatchet veldig, veldig mørk, og jeg er ikke så veldig komfortabel med mørke leppestifter, men kanskje hvis jeg prøver meg på en litt sånn crazy ny look eller noe sånt en gang, at jeg kanskje kan bruke den. Men, for den er helt verdt, den er verdt å prøve, men jeg vet ikke helt om det er fargen for meg. Er vi halvveis i setet vårt her, i nummer 4, og det her er den jeg har på meg i dag. Den er utrolig fin, jeg tror det er favoritten min. Den heter Crushed Bloom, og er, ja, som dere ser, en rosa farge, men han er utrolig myk, hvis det gir noe mening. Jeg synes han er veldig myk og veldig fin, så jeg liker den veldig godt, og er helt klart favoritten min i det settet her. Så går vi videre til en litt sånn, det jeg ville kalt knæsj rosa. Den heter, nei da, hva heter den da? Hot Pursuit, og ja, den er jo veldig, veldig sånn knæsjrosa, veldig fin. Du syns hvis du har på den, i hvert fall leppene dine. Igjen, kanskje ikke en farge jeg bruker veldig mye, men jeg er absolutt verdt å prøve den og se hvilken look jeg kan finne på som kan passe den, og som jeg føler meg komfortabel med å ha den på meg. Så har vi den lilla her. Den heter Crisscrossed, og den var ikke så sterk når jeg swatchet den som jeg trodde den kom til å være, så derfor så tror jeg det her er faktisk en farge jeg kommer til å kunne få brukt. Men det er en utrolig kul farge, og en farge jeg ikke er mye kjent med fra før. Så vi får prøve å teste og se hvordan vi, eller hvordan jeg får til den. Så neste, den ser sånn ut. Den heter Senso. Når jeg swatchet den på kamera, så ser den veldig oransje ut. I sånn virkeligheten når jeg sitter og ser på nå, så er den klassisk rød. Litt sånn julerød, for å kalle det det. Swatchet veldig, veldig fint. Men han ser veldig oransje ut på kamera. Noe som er litt synd, fordi at han er, jeg vil si at den her er mer rød enn oransje, men når jeg ser den i kamera nå, så ser den jo helt oransje ut. Men han er en utrolig fin farge. Så har vi den siste i setet, som også er en rød. Det er en dypere rød, en mørkere rød, og det er Noble Heart. Jeg mener at det her er den som Pia også kjøpte seg, fordi Pia kjøpte seg en sånn ved siden av det setet hun kjøpte til meg. Og det mener jeg var den her. Og det er en sånn klassisk rød leppestift, som jeg liker, har begynt å like de seneste årene. Så har jeg begynt å like rød leppestift mer og mer, og har falt litt for den her, kan man trygt si. Jeg må jo si at setet imponerer meg. Bare hvor pigmenterte de er, hvor myke, hvor lett de gikk på. Altså, jeg har to lag av den leppestiften her på meg nå, og jeg synes han er utrolig fin. Og, ja, nei, jeg er veldig overrasket, og veldig positivt overrasket over hvor bra de er. Jeg elsker Soeva kostene mine, og har begynt å bruke paletten min som jeg fikk til jul av Pia i 2015 mer og mer. Så jeg gleder meg til å leke litt med de her, og prøve dem ut, og teste ut til forskjellige sminkelukker og sånn. Så følg med videre, så kommer det helt klart noen sminkevideoer med den her. Da sier jeg takk for meg. Legg igjen en kommentar og fortell meg hvem du synes var finest. Har du en favoritt av de 8 jeg viste frem? Hvem kunne du tenke deg å prøve selv? Tusen, tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!